Hallo, nå jeg cirka 22 uker. Og denne uka har det vært ganske varmt. Og jeg har hatt et problem med å finne en solkrem jeg kan bruke. Fordi når du er gravid, de sier at du bør ikke bruke en solkrem som har en ingrediense som heter jeg tror det oxytinate eller noe. Men det er kjempevanskelig å finne en uten det. Jeg kjøpte en solkrem fra Amazon som jeg ikke er fornøyd med. Det var den her. Det var veldig vanskelig å rubbe inn, og det kommer ut litt for hvitt, og så etter 20 minutter må jeg bruke mye igjen, så det var jeg ikke så fornøyd med. Så hvis dere har noen tips, jeg hadde vært veldig fornøyd å høre det. Men også har jeg tenkt i dag å ta opp lyd av the heartbeat. Hjerte, hva er det på norsk? Jeg vet ikke. Av babyen min. Jeg kjøpte en doppler som heter Caramax. Jeg tror det var fra Teknisk Magasinet. Jeg kjøpte når jeg var cirka 10 uker, og det var så koselig å høre på henne. Jeg tror for noen folk det hjelper ikke, fordi hvis du finner ikke the heartbeat, så kan du begynne å bli litt bekymret. Men for meg, jeg var mer bekymret å ikke høre noe. Det var mer vanskelig for meg å bare vente til 20 uker og sjekke at alt er ok. Og så er det mulig med Caramax å ta opp lyd, så jeg skal gjøre det nå. Jeg kan ikke vise dere magen min når jeg gjør det, fordi babyen legger seg litt ned, så det er ikke mulig å vise dere uten å vise litt for mye. Jeg bare bruker vanlig olje på magen min. Sånn. Nå er det mandag morgen, og jeg innså at jeg glemte å vise det magen min. Så siden det er en bump date, det må jeg gjøre. Igjen, det har vokst ganske mye siden forrige videoen. Og denne uka har jeg og Henrik begynt å se på henne. Se på magen min flytte litt når henne flytter. Det er kjempegøy for oss. Jeg hadde vært veldig glad å lese om deres graviditet erfaringer, hvis dere har noe. Fordi hver graviditet er forskjellig. Ja, så bare skriv det i kommentarfeltet, og så hvis dere har noen spørsmål, skriv det. Og ja, det var noen spørsmål for da forrige video, kan jeg si. Mia Maria Nordli spurte hvordan type fødsel skal du ha. Jeg skal prøve å ha en ganske vanlig, eller normalt, burde jeg si, fødsel. Vi skal til en sykehus, og så jeg skal få jeg vet ikke hva painkillers er på norsk, men en epidural og ting hvis jeg trenger det. Jeg forstår hvorfor noen folk bestemmer å ikke ha den, fordi jeg kan tenke at det er litt rart når babyen din er endelig født, og så er du litt out of it. Det er ikke så hyggelig, jeg forstår det, men også har jeg lyst til at det er en fødsel som lett som det kan bli.
Så ja, jeg skal ha litt painkillers. Jonas Ziper, norsk gaming, spurte hvordan reagerte du når du fikk vite når det ble en jente? Jeg gråt. Og Henrik var bare... Han hadde en stor smil på ansiktet hans. Som jeg har sa før, vi begge hadde vært helt fornøyd hvis det var en gutt også, men når du endelig finner ut kjønnen, for meg i hvert fall, det var så mye mer urealistisk at vi skal få en baby. Så ja, det var en veldig emotional øyeblikk. Men takk at dere spurte spørsmål. Det er gøy for meg å høre på hva dere har lyst å vite. Og det er lettere for meg å snakke om ting som er interessant for dere. Så gjerne skrive mer, og jeg skal prøve å svare det neste gang. Husk å like, kommentere og abonnere, og vi snakkes. Ha det bra!